Jeg heter Eirik, og jeg født og oppvokst på St. Hanshaugen i Oslo, og studerer by- og regionplanlegging på NMBU. Jeg heter Kristoffer, jeg født og oppvokst på Ensjø i Oslo. Jeg studerer også by- og regionplanlegging på NMBU. Sånn overordnet så er vi bedt om å kartlegge taknedløp på tre småhusområder i Oslo, og lete etter om takvannet sendes inn på avløpsnettet, og kanskje kan være bidragende til å overbelaste avløpsnettet, eller om vannet sendes ut på overflaten, og gjøre en vurdering av takvannet som sendes i bakken, om det kan slippes ut på overflaten. Her har vi tilbrakt mange lunsjer. Ja, her har vi plass til å spise lunsj. Det handler om å finne de beste stedene å tilbringe lunsjen. Når man er så mye ute, da må man få noen faste steder. Vi ringer på hvert eneste hus vi er i, så da har vi også fått prate veldig mye folk, hørt hva de er opptatt av, hvilke opplevelser de har hatt med vann- og avløpsetaten og oversvømmelser, hvordan det er i nabolaget, så det har også blitt en slags innbyggerdialogprosjekt da, samtidig som vi har gjort denne kartleggingen. Pleier å ringe på, så venter vi 30 sekunder om det er noen som kommer og åpner. Og hvis det ikke er det, så har vi jo sendt varsling om at vi kommer på et tidspunkt, så da tar vi bare runden alene. Og da ser vi på det første her, at det er et sort plastrør som går ned i bakken. Og så ser vi ikke noe tydelig utløp her. Samme her, da ser vi at det går videre i et sånt svart rør. Og her renner de jo fra denne trappa eller rulla rett ned på gresset. Og områdene vi har vært i har jo stort sett slitt med mye kjelleroversvømmelser og overbelastning av avløpsnettet. Så det er vel bakteppet for hvorfor vi er her og kartlegger. Nå har vi fått lagt inn, tatt bilde av alle nedløpene. Og så har vi telt at det var 4 stykker totalt. 2 av de gikk ned i bakken, som vi så, med plastrør. Det var ingen som gikk til noe asfalt. Og så tittet vi jo litt på tomten, så at det var ganske mye grønt, stor plen. Stor flat plen. Lang avstand til naboen. Ikke sånn veldig bratt på tomta. Ikke bratt. Så det er jo, etter vår trafikklysmodell, grønt lys på å koble av de nedløpene som går i bakken for å slippe vannet på overflaten. På torsdag så skal vi presentere en rapport. Så vi gleder oss til torsdag, da skal vi jo virkelig presentere for dere hva vi har jobbet med hele sommer. Som vi har holdt på med på egen hånd, og nå skal resultatene komme for en dag da. Vi har vært innom 1726 eller datapunkter, så vi tror vi har vært innom oppimot 2000 eiendommer. 45% er helt avkoblet av alle de vi har vært innom. Vi mener at 40% bør kobles av. 11 er vi usikre på, og kun 1%, 25 totalt, har vi sagt at ikke bør kobles av. Saltvann, 100%. Dere får rett for nøkken og henger fast i sånne ting som også kommer. Da får jeg være litt kontrær da, og si ferskvann. Oftere bada i det i barndommen, kanskje.